alle dere der ute. Dette blir en veldig, forhåpentligvis, kort video. Gode nyheter. Jeg har tenkt å lage en ny julekalender med ytterskia-karakteren. Ja, dere vet han her som er julganser og rar hat og et flagg på ryggen og alt sånt der. Og så bor han i sovepose og så gjør han masse forskjellige greier i juletida. Den karakteren, jeg har lyst til å lage en ny julekalender med den karakteren. For det var så artig å se at så mange av dere ble med på den ferden der, på det eventyret der. Og det har jeg lyst til å prøve å gjøre igjen. Men jeg kan ikke gjøre det samme som jeg gjorde sist, for det blir jo kjedelig. Så jeg trenger litt hjelp av dere til å hjelpe meg med å finne ut hvordan jeg skal gjøre det her. For en måte jeg kan gjøre det på, jeg har tenkt på to mulige sånn scenarioer. Det ene er at jeg prøver å gjøre julekalenderen litt sånn creepy, spooky, eller sånn litt sånn skummel, altså. For å lage litt mer sånn spenning i det. Da mener jeg ikke at det er sånn der type blodpøl og alskens rare monster og alt mulig sånn der. Det er ikke det jeg mener, men liksom jeg prøver å gjøre det liksom litt mer sånn spenningsfylt, kan du si. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det enda, men jeg har et par ideer. Den andre muligheten jeg har, det er at hver episode i julekalenderen, at det kan være noe sånn særegent med det å feire jul på yttersida, eller hva man nå definerer som yttersida, enn opp til hver enkelt vil jeg nå tro, men litt sånn nordnorsk tema rundt det. Juleforberedelser i Nord-Norge. Men uansett, i sånn som stå jeg nå her jeg bor, så har vi enda ikke fått snø. Og det er jo noe som jeg synes er veldig viktig å få med når jeg lager en julekalender i hvert fall. For den forrige, da var det jo vinterbonanza. Det var jo 50 meter med snø overalt. Så det var jo veldig sånn julatt stemning over alle de her små videoene for et par år siden. Men så ja, det var egentlig det. Jeg skal prøve å fortelle en julekalender. Hva vil du helst se? Vil du helst se en forfjamsa raring som prøver å feire jul så best han kan i størselige omgivelser? Eller vil dere se noe litt mer sånn suspensfullt? Ja, tror jeg vi sier. Så ja, skriv i kommentarfeltet her nede, så vet jeg hva dere har lyst til å se, for jeg lager jo det for dere. Så skriv ned her hva du har lyst å se i årets julekalender. Jeg gleder meg til å begynne å filme. Jeg håper vi får litt snø til jul. Ok? Om du ikke vet, kanskje du kan skrive hva du likte med den forrige julekalenderen som jeg hadde for et par år siden. En reise til yttersida. Hvis du ikke har sett min julekalender fra to år siden, tror jeg, så finner du den her oppe. Jeg skal linke den her oppe, og her nede i beskrivelsen på videoen, så finner du den kjempelett. Og det var en utrolig kul opplevelse, og en kul ting å filme, egentlig. Som jeg har lyst til å gjøre igjen i år. Så skriv ned i kommentatorfeltet, og så ses vi i neste video. Nå har jeg pratet alt for lenge, så nå skal jeg avslutte. Ok. Ha det. Vi ses.